Heta. Det är större än och det är mindre än. Och det är mindre än eller lik och större än eller lik. Jag ska visa saker, i alla fall min huskregel som vi brukar. Huskregel. Sju är större än fem. Det är trivialt utsagn, men det som är min huskregel är att visst det här är ett sånt gap, nästan som en krokodil i munnen, eller vad ska jag säga, så i alla fall min huskregel att det vi gapar mot, det är det största. Det är i alla fall en huskregel som vi har. Man har inte skrivit ner i kompendiet, för jag kan inte hålla på att snacka om krokodil i munnen och sånt där. Det hörs lite rart ut i ett mattekompendium. Men det är en god huskregel i alla fall, syns nog i. Så det vi, hvis vi går opp på side 59, så ser vi de lovlige operasjonene som vi har lov å gjøre for ulikheter. Og da har jeg et spørsmål til dere. Det er en måte ulikheter skiller seg fra likheter på når det gjelder lovlige og ulovlige operasjoner. Hvilke ene operasjon er det som ikke er lov å gjøre i ulikhetssammenheng, men som du har lov å gjøre i en vanlig likhetssammenheng. La oss se på følgende. Nesten et tomt utsagn, det man likevel... 7 er lik 7, det er en likhet. Det er nesten et tomt utsagn. Det sier ingenting, men det skal illustrere et poeng. Hvis de ganger den her med minus 2 på ene siden, kan man gjøre det på andre siden når det er likhet. Man ganger med minus 2 der. Og da får vi selvfølgelig at minus 14 er lik minus 14. Og det er fortsatt riktig. Så vi har lov å gange med et negativt tall når vi har likhet. Nå bare vi gjør det på begge sider. Og jeg regner med at dere er enige i at 5 er større enn 7. Dere er ikke enige i det. Men det vi kan gjøre da, vi kan ta og gange med den her med minus 2. Og så prøver vi å se da om vi ganger den her med minus 2. Og da får vi minus 14 er større enn 5 ganger 2 er minus 10. Her er tallinje, der er 0. Der er 0. Og så har vi minus 5, minus 10 og minus 15. Så har vi minus 14 der, og så har vi minus 10 der. La oss lage vår egen fasit. Hvis jeg skal lage en større eller mindre enn tegn her, hva som er størst av minus 14 og minus 10? Hvordan vei skal krokodil i munnen gå? Den veien eller den veien? Sånn. For dette er størst, ikke sant? Minus 10 er størst. Right? Men hva som står her da? Det står noe andre veien her. Her er noe som skjedde. Vi startet jo med det riktige da. 7 er større enn 5, det kjøper jo alle. Ikke sant? 7 er større enn 5. Og så tar vi av gangen med minus 2 på begge deler. Og så får vi minus 14 er større enn. Feil vei altså, minus 10. Hva som har skjedd her? Hvor er det feilen ligger? En gang til. Du kom på negative sider. Jeg kom på negative sider, ja. Når jeg ganger med minus, så jeg kom på negative sider. Det stemmer. Og da, når jeg gjør det, så blir ting feil. Eller?
Så regeln är att hvis det ganger med ett negativt tal, och det gör jag här i gange med ett negativt tal, då har prisen vi betalat att det här må vi snu. Det är regeln. Det är den enaste forskjellen på likhet och olikhet vad lovliga operationer angår. Här skriver vi dersom man multiplicerar eller dividerar. Låt oss se en liten sak här. Vi kunde ju ha delt på, låt oss ta ett annat exempel. Hvis vi har 7 större än 5. Och så kan vi ta och för exempel gange med minus en halv. Och hvis vi gör det så är gange med minus en halv här. Det att gange med en halv, det är samma som att dividera med 2. Det här är akkurat det samma som att säga 7 del på minus 2, 5 del på minus 2. Är ni? För det jag gjort här är bara att dela med minus 2 på bägge sidor av det då. Men hvis vi gör det, då må vi snu olikhetstegnet. Kanske kan göra sån en stor upprinnelig sån. Och när jag gör det här så må jag göra det sån. Då vi gånger med minus 2. Och det som poängen här det är att dela med 2, det är samma som att gange med en halv. Slik att om jag tar med eller dividerar eller inte tar med det är ett fett. Så om vi har med det ordet här eller inte, det kan vi egentligen välja. För det att dela med 2, det är samma som gange med en halv. Så vill jag ta ett exempel, för det här kan fort bli så teoretiskt. Ska vi gå på ett exempel med en gång och så därefter så tar vi lite teori. Jag tror det är en bättre rekkefølge, så låt oss gå direkt på sida 62 i kompendiet. Sida 62 i kompendiet så tar vi ett exempel. Ett exempel, sida 62. Och där står det 2x minus 5 del på x minus 1 är större än 1. Lös denna olikheten. Vad det betyder att lösa en olikhet? Vi vet vad det vill säga att lösa en likning. Vad betyder det att lösa en olikhet? Är något forskjell? Lös, vad det betyder det? Finn x betyder det. Vi ska finna x. Ska jag visa något säkert något av de flesta av dere har sett? Står stille här.
Jeg vet ikke om dere ser det. Men dette sikkert noen av dere som har sett før. Det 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 betyr å løse en ligning er å finne x-en. Så la oss gjøre det. Vi skal finne x. Og det vi da gjør er akkurat sånn som før. Det er å... ta alle x-ene på ene sida og alle y-ene på andre sida. Nei, det var større enn 1, ja. Ok, men det vi gjør her, her endrer vi det. Nei, her gjør vi faktisk litt annerledes, mener jeg. Det vi må gjøre her, det er å flytte over den eneren på andre sida og få alt på ene sida. Slik at vi gjør en diskusjon om når ulikheten er større enn 0 eller mindre enn 0. Så det er en stor forskjell på å løse en ulikhet kontra en likhet. For det vi gjorde, vi husker at hvis vi skal løse en ulikhet, så har vi for eksempel 2x minus 3 er lik 5 pluss x. Det husker vi var ganske enkelt, for da flytter vi alle x'ene på den siden, og så tar vi 3'eren på den siden. Så får vi 2x minus x er lik 5 pluss 3. Da har vi alle tallene her, alle x'ene her. Og 2 minus 1 er jo x, og 5 pluss 3 er 8. Ferdig. Det er metoden. Standard likhetsmetode. Når det er likhet. Dette kan vi ikke gjøre når vi har en ulikhet av den typen her. Da må vi flytte alt på ene sida, nemlig å ha 2x minus 5 delt på x minus 1 minus 1 er større enn 0, for å avgjøre når er den sida der større enn 0 og når den er mindre enn 0. Men det kan være noe tilsvarende også. Det kan være noe tilsvarende om dette her for en ulikhet, hvis vi har akkurat samme greia, men vi har 2x minus 3 er større enn 5 pluss x. Også hvis vi har helt like situasjoner her nå, da kan vi gjøre det på samme måten, for da bare flytter vi den over, for det er fortsatt lov å flytte over den der, og da får vi 2x minus x er lik, nei, større enn 5, og så går den på andre sida, så blir det pluss 3. Dette er fortsatt x. Større enn 8. Så vanlige ligninger skal til å si som er sånn som det her, som ikke er på brøkkform. Der har vi en brøkkligning. Men vanlige ligninger som er på den formen her, der er egentlig ting helt likt. Men det vi ikke har lov til, men vi har lov å flytte over på andre sida og skifte tegn. Og vi kan legge til et tall hvis vi vil. Vi kan ta pluss 2 her, pluss 2 på en måte der, og pluss 2 på en måte der. Det kunne vi også gjort, og det er fortsatt lov. Vi har fortsatt fått samme svar. Så det er lov å plusse på et tall, eller faktisk også trekke fra et tall. Det er også lov. Men det er ikke lov å gange med et negativt tall. Det er det som er problemet. Og ganging, eller divisjonen da, det er jo samme tingen, kan du si. Så gange og deling er et problem når vi har en ulikhet. Altså ganging av negative tall. Hvis vi gjør det, så må vi snu ulikheten. Men alle andre vanlige operasjoner i ulikhet er lov. Og det ser vi jo her, det er jo akkurat pottelikt. Men i stedet for svaret akkurat 8, så har vi x større enn 8. Hvor mange løsninger har vi her nå til den ligningen her? En løsning, ja, det er helt riktig. En løsning. Hvor mange løsninger har vi til den ulikheten her? En gang til. Ja, uendelig, ja. Dette er uendelig tegnet.
et liggende åttetal er uendelig. Uendelig antall er det her altså løsninger. Og da spør jeg spørsmålet. 17,2 er det en løsning til den ulikheten her? Ja. 1.002.390 er det en løsning til ulikheten her? Ja. 1.002.390 er det en løsning til ligningen her? Nei. Men la oss løse den ligningen her. På vanlig måte, bare for å se. For å se forskjellen. Så la oss kladde litt på siden her. Det der er 2x minus 5 delt på x minus 1 er lik 1. La oss løse den først og bare se hva det blir. Just for fun. Ok. Hva gjør vi her da for å løse x? Forslag. Ja, men vi har jo begge x'ene på den siden. Så vi trenger ikke å flytte alle x'ene på den siden når vi allerede x'ene er på den siden. Ja, men hvordan så flytter vi bare den over dit da? Det ikke helt vanskelig. Vi vil ha alle tallene der og alle x'ene der, men x'ene er jo på rett side. Og da med sølene i kjelleren. Det kan vi gjøre. Vi kan gange for eksempel ved x minus 1. Og hvis vi ganger med x minus 1 på den ene siden, hva må vi gjøre på andre da? Ja. Ja, hvorfor var det så lurt da? Ok. 2x minus 5, det er kun den som overlever, ikke sant? Er lik 1 gange greia der, det er jo bare den greia der. Nå er vi back on track. Nå har vi kommet hit. Akkurat sånn som dette. Så da flytter vi x'en på ene siden og tallet dit. Og da får vi 2x minus x er lik minus 1 pluss 5. Og x er lik 4. En løsning. For dette her, dette her er en førstegradsligning, og da blir det en løsning. Ok? Det var enkelt. Her, derimot, må vi gjøre det annerledes. Når det er brøkk og ulikhet, så må vi passe oss. Det er en farlig business. Fordi at hvorfor kan ikke gange med x minus 1 her da? Kan de gjøre det forresten? Kan de gange med x minus 1? Ja, men da sier han, ja, men hvis vi gjør det, hvis vi ganger med x minus 1, da er jo prisen vi betaler på å snu ulikhetstegnet. Er det rett eller er det galt? Du vet ikke hva som fortegn x er. Vi vet ikke om x minus 1 er positivt eller negativt, så vi vet ikke om vi må snu fortegnet eller ikke. Det er det som er problemet. X'en er jo ukjent. Og vi aner ikke før vi har løst systemet om x'en er positiv eller negativ. Så vi vet ikke om vi kan gange med x minus 1 for deretter å eventuelt skifte fortegn. For vi vet jo ikke om det er positivt eller negativt. Så denne metoden her duger ikke med ulikhet, for vi vet ikke x'en. X'en er jo ukjent. Ingen anelse om det er positiv eller negativ. Så det går ikke. Hva gjør vi da? Men alle andre operasjoner er lov. Alle andre vanlige operasjoner er lov, så det jeg har gjort her er bare å flytte en karen der over dit, og det er fortsatt lov. Det er også lov i ulikheter, så da har jeg gjort det. Slik at jeg kan gjøre alle mulige operasjoner bortsett fra
og gange og dele med ukjente ting. Jeg har lov å gange og dele med kjente ting, om det vet det positivt eller negativt, men jeg har ikke lov å gange med noe ekstra. Ok. Prosedyre. Jeg prøver nå å skrive det der som et produkt, eller som en brøkk, som en totalbrøkk om du vil. Og så deretter tar jeg en diskusjon når brøkken er positiv og når den er negativ. La meg si det her litt mer spesifikt. Metode. Og det tror jeg ikke står eksplisitt, slik at det her metoden som vi skriver opp nå, det kan dere skyte inn her, for eksempel, på side 62. Eller oppe her er jo litt plass, kanskje. Her over, for eksempelet, kan vi skrive metode kolon, og så skyter vi det inn her et sted. Metode. Så kaller jeg denne ligningen her for stjerne. Og da er metoden skriv stjerne på formen en vanlig brøkk. Punkt 1. Punkt 2. Diskuter når brøkken er positiv og når den er negativ via fortegnskjema. La oss skrive den ekspressivt. Punkt 1 og punkt 2. Det er bare to punkt. Punkt 1. Omskriv stjerne til en brøkk. Til en brøkk. Og det er altså teller, del på navner, større enn null. Det er punkt 1. Omskriv ligningsstjerne til en brøkk, teller det på nærmere større enn 0. Det var steg 1. Steg 2. Finn ut via fortegnskjema. Når brøkken er positiv. Positiv, skriver det helt ut da. Steg 2. Finn ut via fortegnskjema når brøkken er positiv. Har dere hørt om fortegnskjema før? Opp meg han, så alle som har hørt om fortegnskjema. Bra, det er en del av dere. Eller si dere drøftingsskjema. Eller fortegnskjema dere bruker som ord. Fortegn? Ja. Det er bare to ord for samme ting. Dette er metoden. Så den metoden her, som er vanlig ligningsmetode, den kan vi ikke bruke. Men derimot, dette er metoden, så la oss gjøre det. Steg 1, vi omskriver til den formen der, og så må vi skrive på en brøkk. Men dette er ikke brøkk, for dette er bare et tall. Er dere enige i at hvis du tar x delt på 1 delt på x delt på 1, at det er 1 uansett? Bare står det samme opp og nede, så er det her lik 1 uansett. Uansett om x'en er 0 eller negativ eller positiv, så er dette her lik 1. Enig? For vi har jo det at 1 er lik 17 delt på 17. Den kjøper alle.
17 delt på 17, det 1. Og så bytter vi ut 17 med 1 milliard, delt på 1 milliard, det fortsatt 1. Og x delt på x fortsatt 1. X minus 1 delt på x minus 1 fortsatt 1. Whatever delt på whatever fortsatt 1. Vær helt ærlig med meg, med hånda på hjertet. Opp med hånd alle som husker den regelen der. Og det ikke lov å bløffe. Hvis dere så usikre, så kan det være litt sånn. Ok, det dere det høye hender her. Bra, for den regelen der, den brøkregelen der, den har jeg fryktelig lyst til at vi skal huske. Men jeg har skrøtet på meg og sagt at matematikk trenger ikke huske noe, og det står i fast ved. Alt står i formelsamlingen, og den formelsamlingen skal dere få etter hvert, litt senere i semesteret, som dere får ha med på eksamen. Men det veldig lurt å ha litt i hodet, for da slipper jeg å slå opp hele tiden. Så lag dere sånne, hva skal jeg si, krokodillehuskeregler, eller hva som fornuftig for dere, for å få noen ting i hodet. Det lov. Og da ser vi at da kan vi bare ta en karen der, 2x minus 5, og så dele på hele greia, minus x minus 1. I denne ligningen er det en gedigen feil. Hvilken? Jeg har gjort en kjempefeil her, og denne er riktig. Den er gal. Hva er det jeg har gjort feil? Sånn. Det du sa var resultatet av det, og det er riktig. Nå er det rett. I en nødt å ha en parentes der, her er det ikke noe valg. Fordi at det står minus foran det dyret der, og siden det står minus foran det dyret der, så er det hele det dyret som skal være minus på. Og da må jeg ha en parentes. Har det stått pluss der, så hadde jeg berget meg. Da står det minus, foran et stort ledd, sånn som det her, må ha parentes. Ok. Et eller annet, det er større enn 0, og det var x minus 1. Ok, da starter vi da. 2x minus 5 minus x, og minus gir bra. Og nå er det her relativt enkelt, for det at nå kan vi se på familiemedlemmer der. Da blir dette x minus 1 større enn 0 fortsatt. 2 minus 1 er 1. Minus 5 pluss 1 er minus 4.
Ferdig med steg 1. Steg 2. Finn ut eller diskuter via fortegnsskjema når brøken positiv. Ok. La meg ta et lite eksempel. Hvis denne positiv og denne positiv, positiv og positiv, da ulikheten oppfylt? For eksempel, la oss ta et eksempel da. Plus 10 delt på plus 5, det større enn 0? Og så positiv på positiv, det større enn 0? For det her blir jo plus 10 delt på 5, det jo 2, det større enn 0, så det ok. Det var liksom mulighet 1. Mulighet 2, hvis jeg tar minus 10 delt på plus 5, det her riktig? For da blir det her minus 2 delt på 0. Nei, det ikke riktig, det galt. Så det her betyr at hvis den der positiv og den positiv, da det her ok. Men hvis det pluss og minus, hvis det en miks mellom disse her, hvis den ene pluss og den andre negativ, da ikke det her noen løsning. Men hvis den, både den negativ og både den negativ, da? Hvis det det her riktig, da? Hvis du har minus 5, minus 10 på minus 5, minus og minus gir, så da blir pluss 2 større enn 0. Ja, det riktig. Så det to måter å få løse den ligningen der på, det hvis begge positiv, eller begge negativ. Da det en løsning. Hvis det en mix, forget it. Right? Så la oss diskutere fortegnet til disse to der. La oss først ta fortegnet til den, når den positiv, når den negativ. Og la oss deretter finne ut når den der positiv, når den negativ. Så la oss starte enkelt med å bare se på den der. La oss fortegnes skjema. Ok. Da tar vi x minus 4. Og så tar vi et fortegnsskjema. Skal vi se. Fire, og så tar jeg en. Og her x-en bortover. Her har vi 4. Hvis x-en litt større enn 4, for eksempel her jo 5, for eksempel. Hvis x-en 5, eller større enn 4, da, det uttrykket her positivt eller negativt? Positivt, ja. Så da setter vi heltrukken linje. Hvis den her mindre enn 4, for eksempel 2, det negativt eller positivt, det uttrykket her? Hvorfor har jeg satt 1 her, da? Ja, det spiller ikke noen rolle for denne. Så uansett om denne her 0, for eksempel, og her minus 5. Hvis det minus 5, da, det negativt eller positivt her? Det positivt, da? Negativt, ja. For da minus av minus 4, det minus 9, det jo kjempenegativt. Så det her negativt over hele fjøla. Ok, så til høyre for 4, så det positivt. Og til venstre for 4, så det negativt. Hvis x akkurat 4, da, det positivt eller negativt? Hvis x-en akkurat 4, det positivt eller negativt, da? Det nullpunktet, ja.
Og satte vi bare en liten runding her da, for en nuller her for å indikere at det her nullpunkt. Så det her null. Så det vi har gjort nå, det bare å se på dette uttrykket, bare den karen her først. Vi ser bare på denne. Bare på x minus 4, vi ser bare på telleren og ingenting annet. Og den telleren der, bare den telleren, x minus 4, den positiv når x'en større. For eksempel 5, da har vi 5 minus 4 jo pluss 1, det jo positivt. Positivt. Men hvis det for eksempel her 2, midt i mellom 2. 2 minus 4 minus 2, altså negativt. Og hvis x'en minus 10, så har vi minus 10 minus 4. Minus 14, som kjempenegativt. Da har vi halvveis. Da er vi ferdig med den karen der. Så tar vi bare navneren x minus 1. Bare den der, som x minus 1. Og så kan vi starte da. Hvis vi her oppe et sted, x minus 4 positiv eller negativt når for eksempel x'en 5? Positiv, ja. Har du et nullpunkt når x lik 4? Hva er det da, negativt eller positivt? Ok, hvis vi her da, positivt her, og der da, der nullpunkt, for da blir dette akkurat null. For da har vi 1 her, og 1 minus 1 null. Og hvis vi her da, for eksempel at x null, hva blir dette da? Negativt, ja. Ok, så den her telleren isolert sett blir sånn. Den her navneren isolert sett blir sånn. Så da har vi tatt for oss den her for seg selv, den for oss selv, og diskutert dem separat alene. Til slutt så tar vi begge to samtidig, som blir da brøkken, som blir x minus 4, x minus 1. Det er hele brøkken. Og vi har en løsning på det her, altså positivt på positivt. Og da ser vi at den der, x minus 4, den negativ her, og x minus 1 den negativ der. Da har vi neg, delt på neg. Og hva blir det? Negativ delt på negativ? Det blir positiv. Her da, i dette området her, så denne negativ, og den positiv. Og da har vi negativ delt på positivt, hva det blir? Det blir negativ. Og her har vi positiv på positiv, her begge positiv. Så positiv delt på positivt, det blir positivt. Men akkurat der da, på 4, er det positivt eller negativt? Det er nullpunkt. Akkurat her da, på 1, er det positivt eller negativt? Er det jo et nullpunkt? Er x lik 1 en lovlig verdi? Ja eller nei? La oss starte her først.
X lik 4, det en lovlig verdi, ja eller nei? Nå starter med den først. Hvorfor 4 en lovlig verdi? Hvorfor 4 en lovlig verdi? La oss se på det. Hvorfor 4 en lovlig verdi? 4, da får vi på den her. Så setter vi inn 4, så får vi 4 minus 4 delt på 4 minus 1. Det er like 0 delt på 3. Er det lov? Ja, 0 delt på 3 0. Det er ok. Greit. Det var den ene. Så var den andre. X lik 1. Satt vi en x lik 1 her, da får vi 1 minus 4. 1 minus 4 delt på 1 minus 1. Det er like minus 3 delt på 0. Er det lov? Nei. Ok. Vi skulle finne ut når det her var vi skulle finne ut når denne var positiv. Og når den der positiv da? Den positiv her. Men her negativt, så forget it, og det her. Med andre ord. Løsning. Dersom x'en 1 eller mindre, eller hvis x'en her, og her betyr fra 4 oppover. Ja, for den her, den et nullpunkt for x minus 1, isolert sett. Da hadde du ikke gjort det opp i kampanjen. Å nei, det har du kanskje ikke gjort i kampanjen. Du har skrevet kryss. Kanskje skrevet kryss der, ok. Men når den når dersom x'en inngår i kjelleren, altså i navneren, da det ikke lov. Men hvis den inngår bare i seg selv, så det et nullpunkt. Så jeg litt usikker på hva som vanlig praksis faktisk. Så kanskje vi burde skrive et kryss der, det kan hende. For det at vi mener jo det at den x'en skal være der. Så det kan hende at begge deler går. Det er ikke noe big deal egentlig, men at her må det være kryss. Og her er det null, så her må det være. Men hovedpoenget her nå. La oss repetere dette her. Hvorfor kan ikke løse dette her på vanlig måte? Dette her er ulikhet, og likheten her nå, og om det har vært ligning, så har det vært barnslig enkelt å løse, det vet alle hvordan vi gjør det. Hvorfor kan vi kjøre samme metode her når det er ulikhet? Noen sier Jesper. Litt kjedelig.
Ja, for vi vet ikke om x positiv eller negativ, så vi vet ikke om vi blir tvunget til å skifte fortegn eller ikke. Skifte ulikhet eller ikke. Det vet vi ikke. X ukjent, så vi kan ikke gjøre det. Så den ene operasjonen som vi har lov å gjøre i likhet, den kan vi ikke gjøre når det er ulikhet. Ok, men da blir metoden skriv om brøkken. Ja, men det har vi gjort her. Slik at vi får det på brøkkform, teller det på navner. Det punkt 1. Punkt 2. Finn ut, diskuter via fortegnskjema. Når telleren positiv og negativ, navneren positiv og negativ, og til slutt kombinasjonen av dem. Og så det bare å lese ut av fortegnskjemaet når det positivt, og når det positivt, og det blir løsningen.